Da skal vi begynne med å lage helt enkel spørring. Vi følger oppskriften i bok 2, side 188-189 og utover. Vi går på opprett, spørringer og spørringsutforming. Hvis du ikke får opp den ruta på siden, så trykker du på legg til tabeller på bunnen der. Vi velger de tabellene vi skal ha, og vi må ha opplysninger om vi skal lage adresselister, så vi må ha kunder og vi må ha postadresse. Vi kan også dobbeltklikke på de to tabellene de vil ha inn. Sånn. Og da ser vi at relasjonen også er med. Vi skal velge hva vi vil ha med. Enten så kan de velge tabell her, eller de kan klikke oppå her. Vi skal ha med navn. Vi skal ha med adresse. Postnummer. Og poststed. Vi kan også vise hva, eller velge hva som skal vises når vi trykker kjør. Når du har tatt med det du skal ha med i tabellen, trykker vi kjør. Da får vi opp navnet på kundene og adressa deres. Vi kan også sette kriterier på hvilke kunder vi vil vise. For eksempel hvis vi vil ha kunder som begynner på S, så skriver vi S og den stjerna bak. Den stjerna står for vilkårlig antall tegn. Da får vi alle som begynner på S. Vi kan si at vi vil ha at andre bokstav skal være E. Da setter vi et spørsmålstegn først. Spørsmålstegn er da ett vilkårlig tegn, og stjerna er da mange. Da får vi to kunder som har E som andre bokstav. Vi kan også bestemme oss for at nei, postnummer er ikke så viktig. Så kan vi ta bort den. Da ser vi kun navn, adresse og poststed. Vi må også lagre spørringer. For eksempel adresseliste. QRI står for query, eller query, som betyr spørring. Det er det oppsettet de bruker i boka. Det er TBL på tabell, QRI på spørring. Og så lukker det.